I'll come out of there. Just like that. Go in. Hey, sharks. Hey, sharks. Baba. Nå sitter jeg i chatten min. Hei, hei! Hvem? Hæ? Åja, der? På streamen og min? Og der, ja. Du streamer! Jeg sa jo det! Men hvem var det som sa det? Kim? Sjaks. Men du streamer, ja. Jeg trodde du filmet. Åh. Ja, da kommer jeg til å dø masse. Nei, for du vant til går når jeg streamet. Ja, og streamet det da? Ja. Og jeg trodde du filmet. Og det håper jeg mange sa på. Nei. Hallo, verden. Sier jeg til kanalen. Hvor er du? Jeg loader. Åh, ah, jeg kommer for lenge siden. Pop! Her er det. Boop. Boop. Jeg liker nesten å spille uten å bryte mest, fordi nå er jeg vant til å bare følge neste lyset deres. Hvor skal vi? Hva skal vi gjøre? Vi må se om vi finner noen, da. Skal vi se. Vi må jo... Alt annet enn båten. Ja. Nei, jeg må båten, da. Ja, du må den. Ja, vi kan... Men vi kan ta de andre på. Ja. Jeg mistet veien, eller presumpen, ja. Ja, ja, ja. Der er veien. Ja, ja. Det er bare han. Nei, jeg løper rett på han, mannen. Ja, det er en esker. Eller noe? Nei, det var bare et ting. Det er bare pynt. Hva skal du gå? Tips, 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 tips. Tips, tips. Bye-bye! Åh, oh, du tok den veien, du? Åja. Oh, ja, du tok den. Hvor er du? Der. Det gikk ikke fortere. Nei, jeg... Vent da. Har du glemt å ta totemmen? Nei, jeg har tatt den. Nei, jeg tok den jo. Hvorfor står det at jeg kan ta den? Ja, da løper jeg ta den. Men det sto... Jeg tok den jo, den lyste jo opp. Hæ? Hvor sør den veien? Denne veien. Ja, det er en vei, så... Fortsatt ikke... Nei, ingenting! Nei, vel? Det er godt vi ikke blir sliten over, da. Jeg stikker nedover, jeg mot... ...diske greiene. Kjerka og sånn. Ja. Det kommer snart. Hvor er veien? Det er én vei, liksom. Det er litt i skaul. Er dette veien? Det er veien. Hvor sitt? Ja, det var bare tre. Der er bilen. Oh, der er den. Nå lyser ikke tos meg, så rart. Nå er den. Kan du se meg? Åh, jeg vil ikke bli rett. Sneaky. Oh. Jeg på lappen! Jeg på lappen! Hallo? Jeg sitter oppe i treet. Det jeg hører de lydene, men jeg vet ikke hvor de er den. Jeg vet ikke. Hadde den lagt borti der. Så. Gå på riktig vei, i hvert fall. Lukker på noen vei en gang, jeg bare løper videre. Nei. Nei, jeg er inne i skaven. Jeg tror det er noen vei. Oi. Svømmer i vannet. Er det noe der? Nei. Å, her er det en dotre. Ikke.
ganska långt unna. Spørsmålet er om de ser meg her. Det har vært litt spørre. Nei, han skal... Ja, det er enda punkter der, ja. Det høres ut som at jeg er rett til siden her, liksom. Jeg vet det. Jeg vil ikke. Ikke de svære. Er det store der nede du er nå? Ja. Ja. Skal vi se nå. Fisk du. Oi, ser det som et lys der nede? Der. Tror du det er svære? Ja, det er sånne trådmenner her. Åh, oh, her var den svær. Her var den svær. Skal jeg ha funnet kjelka? Glem det. Der er den store. Nei. Oi, oi, oi. Shit, der shit! Der er mange ting her. Jeg hopper over den jækla kanten her, da. Der. Ok. Åh, jeg vil ikke. Jeg hører noen som går sånn skikkelig svære oppi. Ja, det var to sånne svære pakter. Oi, han ser rett på meg. Ble han her... Ble jeg trollmålene? Jeg har ikke lyst til det. Kan jeg? Opp! Opp! Det er to her. Nei. Det er ikke så høy kant. Husk, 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 husk. Jeg vet ikke om jeg klarer dette. Jo da. Jeg sitter fast. Tro på det selv. Nei. Dit. Det var mange her, altså. Jeg skjønner ikke hvordan du så meg, jeg snuka. Ja. Bra. Her oppe. Her oppe. Nei! Ikke da. Å, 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 å. Ikke se på meg. Du må gjerne gå bort. Bort. Skal han bare stå... Flytter han seg ikke? Jo, må vi flytte seg. Ja. Bort med henne. Det var ikke bort! Ja. Jeg er litt glad for at det ikke er sånn superhøye lyder når de tar oss. Jeg kan jo skyte den. Okay. Jeg så det. Jeg er rett bak her. Jeg er på andre siden av huset. Åh, oh, her var det en der. Hello, i dag igjen. Jeg var rett litt, jeg vil ikke dø. Jeg skal hente to tom. Åh! Står den der også? Jeg ser han. Men da står du en på hver side. Jeg tok den der. Ja, det er den! Ok. Ja. Ok, jeg sniker her. Kom igjen. Han flytter seg, så det går bra. Hopp! Da er jeg tok den. Ja. Hvor ble han? Han står der. Han står der nede. Det går bra. Ok, da går vi. Run! Oi, du bare snudde på han. Åh, det er der da. Jeg orker ikke å lese.
Åh, må den være helt ned i vannet der, eller? Takk. Ja, men fuse. Hva er det? Fuse? Fuse, ja. Må ta den, da. Hva er det den brukes til? Til heisen. Åja. Du må finne sånn 4 fuses eller noe sånt. Åja. Hva var det for en jævla glitch? Jeg så en gigantisk... Du så den? Der! Jeg så den foran. Han er der! Hva? Jeg ser han når jeg snur på kameraet. Ja, jeg også. Han er... Faen, den var skummel! Wow. Ok, vi ser en annen vei. Ja, tror vi kan ha det. Det er monster rett foran nå. Jeg trodde han var et tre. Jeg skal ned til høyre her. Det hadde vært typisk hvis han kom og tok meg fordi han så deg. Rønt, rønt! Rønt der! Han er der! Ok, bare stå still. Det går bra, det går bra. Jeg snikker, snikker motsatt vei. Ok. Det gjorde jeg. Jeg kan gi deg sprøtene mine, da. Jeg har to liv. Kom den igjen? Nei. Nei, han gikk ned. Gjorde han ikke det? Hopp! Du bare gikk ned. Ta den, da. Kan jeg... Sånn. Ja. Alene, da. Der nede. Du kommer ut og dør. Wiii! Au. Hva? Åh, shit. Åh, nei. Lagde brok. Jeg lagde brok. Hva? Jeg vil ikke lage brok. Jeg går den safe veien. Du, det skulle du sett. Jeg bare slida ned på veien sånn forsiktig. Åh, jeg er svart. Jeg er der. Oi, nå er han det. Ja, det var. Jeg hørte monster. Jeg hørte et eller annet, ja. Jeg bare... Jeg velger å ikke høre det. Hørn? Ja, det er han skjærer, ikke sant? Jeg tror det. Jeg tror han høres så innmari nervøs hele dagen. Det er en svær der. To svær der. På venstre side her. Mm. Skal ikke være en totem inne i et eller annet sted? Nei, det er kanskje ikke her, det var på farmen. Det kom på et lys. Wow, wow. Her skjedde det ingenting. Hva skjedde han ser vår? Å nei. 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 Nei, ikke la meg sitte fast. Det går bra, det går bra. Jeg har mistet vårt trøy. Jeg tror det. Åh, åh! Åh, åh. På høyre? Jep. Ok. Jeg føler ikke at det er så mye. Åh, det er noe her. Men det er... Åh. Vent, totem! Totem! Thank you! Tok du den? Ja. Ja. Det er masse liv her. Ja. Plager ikke den. Enten får vi masse nå, så er det bare det at vi ikke sover. Eller det er ikke. Opp. Han står rett der. Jep. Det er langt der borte. Å nei. Nei, han står her. Det var han ikke gjennom gjerne. In my face. Ok,
står rett der. Jeg ser det. Så... Fuck it. Jeg bare klatrer opp på deg, det. Stå der, gå bort! Men det er jo egentlig ingenting her da, så vi må gå den. Flytter han seg nå? Ser sånn ut. Ok. Jeg tror ikke. Snakk om reaksjon, da. Edderkoppen! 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 Oh, shit! Det går rett mot meg. Det går bra, det går bra. Det går forbi. Ok. Det går bra. Det går bra. Har du vært inne i huset? Du gjør å stoppe. Jeg er bare... Crossbowen er egentlig ikke noe. Det er litt vanskelig. Jeg vil ikke det. Så kan jeg gå inn der. Ingenting? Ingenting. Ikke skrøm meg! Jeg snudde meg, så kom du med ryggen mot meg, og da var jeg svart. Han går ned på vannet, han, eller? Det er på høyre her. Han går ned i vannet. Ja, ja. Kommer jeg opp her? Ja. Ja, han var stengt, ja. Til vannet. Det var jo ikke noe bensin eller noen ting, da. Nope. Hæ? Nope. Hæ? Du sa jo. Åh, du kan ikke! Nei! Fire skudd for å drepe. Kødder du? Har du drept han? Jeg tok han. Ok. Fire skudd tok han. Uff. Oh my god, han har krampetrykning. Helt fast. Helt fast. It's ok. Kom. Det går ikke bra. Hopp der, ja. Ja, jeg prøvde, men jeg bare... Jesus. Alle skuddene mine. Det er lapp her. Shit. Hva er det sånn? Jeg jager den bort. Han går på vann. Ja. Det er jo enda en. Det er jo flere, ja. Hvor mange er dem? Hvor er det vi har vært nå? Hvor er båten? Jeg har ikke sett båten. Jeg har ikke sett båten, eller? Jo, han er inne her, er det ikke? Jo, han er her. Her er båten. Jeg skulle si, er det det huset, men jeg synes det ligner på det du går. Det var i hvert fall ikke noe her. Da vi må opp... ta oss til her. Nei! Hva? Åh! Faen, det er sånn! Oh my god, det er sånne overalt her. Oi, du kom langt. Ja. Oi, jeg vet å løpe. Du kunne det, liksom. Åh, ikke skremme meg! Åh, der er det monster. Har vi vært i huset her? Det har vi ikke. Tror ikke det. Åh, det er jo mange her. Jeg tror ikke jeg har vært inne her. Jeg skulle vært inne her. Kan dere ikke se meg? Please, ikke se meg. Ikke hør meg åpne døra. Bra. Enda, jeg fant en til sånn... fuse. Det er en lapp her inne, forresten. Åh, jeg er rett bak deg. Ja. Jeg kommer. Vent da, det er ikke en
Jeg kan gå... Kan jeg gå ut her? Det kan jeg ikke. Jeg krabber ut her da. Jeg kommer. Det var en lapp her nede forresten. Hvis du har lyst til å snikke. Åh, det er en rett utenfor huset der jo. Ja, det var den imellom her. Han går mot meg, han går mot meg. Ikke ta meg. Kan de hundene holde munn? Ja, det er plagsomme. Åh, jeg liker han ikke. Han står rett der. Selvfølgelig! Hva gjorde jeg for å fortjene det, da? Var det grått? Ja. Her da. Ja, det var den, ja. Edderkoppen, ja. Hvor er den? Nei, han er borte nå. Det er når det er grått, så kommer han. Eller er her. Åja. Han var her, ja. Han var her. Vi bare hørte ikke at han kom. Jeg var opptatt med å bli tatt, så... Ja. Åh. Det er granske. Jeg vet ikke mange sånne var her. Stod det lappet? Ja. Jeg tror det skal være en båtmotor og bensin her oppe, så... Jeg husker riktig nå. Åh, nå har vi det, det går bra. Jeg er ikke helt sikker på hvor jeg er den. Skal vi se. Jeg er ikke der jeg trodde, i hvert fall. Hvor er jeg? Jeg er bare krysset, det er ikke noe her. Er det noe opp her? Er det? Det er monster. Ok. Nå! Sånn. Det er ingenting oppe i skaven her. Oi, du hopper skikkelig høyt over stemmen. Denne her leder sikkert til tårnet, radiotårnet. Ja, sikkert. Åh, han tok deg! Løp. Åh, jeg var forberedt på at han tok meg! Ok, han står der. Men nå har jeg et annet problem da, så det er en sånn svær flammehode her. Ja. Her lager man. Åh! Far from here is the entrance to the old mines. Nei, det er minnet er på vei. Åja. Og ble det svart på deg også? Ja, det blinket. Han kommer mot oss igjen, han skjønner det. Han så meg! Fader, han tok meg i stedet for deg. Åja, nei, han store så meg. Han spyttet på meg. Jeg vet det, men han lille. Ja, det gjør ikke noe. Men det her, åh, enda. Men det er her jeg har funnet motor og sånn før. Eller bensin i hvert fall. På grunn av bilen. Kan du drite i å stå der, eller du trenger ikke å stå der? Mhm. Åh, gå på meg! Den lapper, jeg må bare se på den. Åh, her er mine også. Jeg prøver ikke du. Jeg er litt bakken. Åh, han tok meg igjen! Åh, nei. Jeg har masse liv da. Men her er Mina, så vi kan gå inn her. Ok, jeg kommer. Jeg skal bare prøve. Mine! Vent da, skal vi se. Det er noen greier her også. Du tar ikke mer av noen ting, da. Jeg ble jo tatt to ganger! Den var jo rett der. Jeg hadde ikke tid til å ta noen ting. Det er en lapp. Ja. Sånn, en lapp hvis man ikke har lest noe. Åh, edderkoppen! Han er ute, ikke sant? Åh, jeg tror det. Jeg tror ikke han kommer inn i her. Han er litt for stor for det. Jeg håper ikke han er inne. Da dør jeg. Det var bare...
Nei, det var fint liv, da. Jeg ser skoene dine helt klart. Har du vært her før? Ja. Oh, ikke. Det er inni her, vi kan banishe. Åja. Oh, oi! Jeg trykker hopp! Jeg skal ikke hoppe! Kom, kom, kom. Sånn. Skal vi se. Oi. Den sprøyte. Du kan få den. Åh, oh, ja. Jeg bare trykker her. Skal vi se. Vi skal inn. Få se. Det er rett her. Rett her. Er det ikke her? Jo. Den var den. Inn her. Her. Kom. Jeg kommer. Åh! Han tok meg! Tok han det? Han sto bare og slo i lufta her. Eller han tok meg sånn halvdags, liksom. Jeg tok skjøyten, jeg. Ja, jeg hadde en kule bare, så jeg visste ikke hva jeg brukte. Men jeg så liksom på han slå deg. Åh, jeg så han sto bare i lufta og slo rett foran meg. Det er han! Det ser jeg. Åh, er det han vi så? Ja. Hvor er det du er nå? Jeg er jo rett her. Jeg så den av oss forsvant på sin måte. Hva skjer der? Skal vi gå dit? Ja. Dun, dun, dun. Skal vi se. Jeg vil ikke dø der, da. Det går da. Å oh, nei, hvor mange har du å skyte? En. Men jeg har litt sånn fyr for deg. Ok, kan du skyte? Kom igjen, skyt. Jeg døde! Jeg hadde faktisk crossbowen her forrige gang. Det er bare en igjen. Har du ikke noe å skyte med? Nei. Jeg har jo bare en sånn her. Ja, jo. Og den hjelper vel ikke? Du kan få han bort, men... Vi må finne... Vi må bare drepe han. Kan jeg drepe han med nåla mi? Kanskje vi gir han liv, så blir han... Jeg kan ikke det. Armen er farlig. Vi må drepe tingen. Oi, da. Oi. Hallo. Det er typisk at det mangler en. Ja, det er den der nede. Jeg tror jeg mente ting. Ja, drepte ikke han nettopp. Kan vi gå bort der? Kanskje det er noe der borte? Han ble borte. Hva? Hvor ble jeg han? Kan vi gå når du er? Han er der. Ok. Jeg kan opp. Ok. Må vi finne en pistol da? Ja. Eller flygeren? Kan det ikke bare ligge i en sånn random her da? Jeg er kjemperedd for det. Men det er jo ingen her akkurat nå. Det er han igjen liksom. Hvor? Hvor? Åh, kiste! Ne. Please. Yes. Oi, det lagget, hva faen? Nå tar vi den. Gam. Vent litt på meg.